Okay. I will check. I will ask you when. Super. Okay. Thank you. Bye bye. Thank you. Thank you.
sånne gamlinger som oss. Det är en ding, så vi kan komma.
Okay. I will check. I will ask you when. Thank you. Bye bye. Thank you.
Men etter ønske fra sortimiten sentralt, så var det ønske om Alfons. Alfons ville påstå en gatt moten ost. Det en gatt moten, det kanskje ikke kjærlig å si, men da man ler at han moten har lønne på lager i kjærlighet og kristalliserer, så blir det ordentlig god. Jeg prater ikke tull, jeg bare gønner i ostebøyen, jeg vet hva som tar hulken. Denne osten vil jeg tempere, og særlig på tapasbo, eventuelt grunn av pizza, eller kanskje det er hyren på tapasboen som er da. Det er så jævlig mange muligheter. Og nå har jeg kastet den så sånn, er du ikke riktig? Skal vi ta den første siden litt? Ja, vi må jo ikke kan... Vente litt på introen også, og så spør vi. Det er damefinalister først. Vi venter på alle verden første. Vi venter på Mari, man kjører inn for låter. Vi har dessverre ikke kommet sett det som tykker, så skillen det går. Men vi kjører inn for låter mot et finale, og Mari beklager det. Nå er det slik at han er finale, så har de støttet meg rundt og bade litt nå, så har de vært så trekt ut på første opp på finalen. Det er altså de Oslos beste kvinner i Lærkro! Thank you.
spiller om...
All right.